er en ny vecka här på Daily Rosé. Den vi går hem med musikvecka. Which is kind of weird because none of us are really musical. Och visst är sån jäklig vind i bakgrunden, så är det för det är ju orkan eller något sånt. Det är mält orkan och I'm like, oh my god. Jag måste släppa in det nu för annars kommer det att fyga iväg och ända upp i sån tre långt väck här nu. Oavsett så den vägen med musikvägar och jag tänkte att fortälla om ting jag inte liker med musik. Och det är på en måte en collab med Kristine som sa att hon är lite med. Yeah. Och ja, jag hoppas att du gillar videon. Reklame på Spotify. Oh my god, I want to listen to the favorite song ever. Jag kommer säkert på efter det. Etter denne reklamen så kan jeg få. Du er på bussen, i klasserommet, eller bare en plass der det er folk, og så er det sånn en person som hører på musikk, og så hører han så sjukt høyt. Kan du skru ner? Kan du skru ner? Når du finner en vilt bra sang som du kan bruke i video, og så er en copyright på YouTube. Oh my god, denne sangen passer jo perfekt til en video. Nei, det kan du ikke, for den sender copyright da. Ok, bye! Må du finne en sånn vilt bra sang som ikke er sånn veldig mainstream, og så sånn 2-3 vekker etterpå. It's on the radio, and you have already listened to it like 50,000 times, and it's on the radio now, and you're like, what? Oh my god, Chrissy, I have a song to show you. Denne her sangen er sånn sjukt bra. It's like, it hits my heart. Og den er sånn ikke mainstream, så det er sånn ingen har hørt om den. And it's so good, I'm gonna listen. Wasn't that great, mate? Det var sykt bra. Like, oh my god. It was great. Mate. 3 weeks later. Du har en sånn vilt bra sang på TV, på radio eller på en butikk. Og så skal du liksom sånn sjasse sammen. Og så snakker folk så jækla høyt at du ikke får inn sangen. Wow, great. Can you just shut the fuck up, please? Oh my god, den sangen der, okay. Oh my god, I need to shazam. Oh my god, I need to shazam. Og fy feien, kan dere holde kjeft? Jeg prøver å se sammen med denne sangen. Så siden jeg lukket en collab med Ine i denne videoen, så bare gjør jeg litt sånn innslag. Jeg skal bare beklage for at det ikke kom en fredagsvideo fra meg. Jeg filmet den og alt, men så fant jeg at redigeringsprogrammet mitt var slettet. Så jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få det tilbake, men ja. Så det var denne ukens video. Jeg håper du likte den. Ikke glem å gi en thumbs up hvis du likte den.
I tillegg så skal vi ha Ask Dale Rose V neste vegge, altså Ask Dale TV. Du kan stille spørsmål i kommentarfeltet, du kan stille spørsmål på Instagram, på Facebook, egentlig overalt. Og du kan stille spørsmål til bare meg med å skrive Ine, colon, question. Eller du kan skrive til alle, colon, question, eller noe sånt. Så ja, gjerne skriv det du lurer på, skriv masse, veldig masse random og alt som der. Jeg gleder meg til å se hva dere kommer på. That was kind of awkward ending though. Men ja, da snakkes vi neste video. Bye!